For vår første danser så har jeg ikke skottet på høydepunkter gjennom en lang og innholdsrik karriere. Men året 1998 skiller seg likevel ut som ekstra minneverdig for fotballlegenden Roar Strand. Resultatene i Rosenborg det året var bra. Vi ble seriemestere. Ellers så gjør vi det bra ute i Europa også. Og min beste personlige sesong. Og så var jeg så heldig å få være med til VM. All right. Og stå og høre nasjonalsangen i en VM-kamp med Brasil. Og du starter den kampen. Jeg får nesten gåsut når jeg snakker om det nå. Og her har vi Strand. Ja, det er glimrende. Dere slo jo Brasil ganske sånn enkelt. Ja, veldig enkelt. Det er folk foran ballen, vi avslutter! Ja, ja! Vi har skåret i Barstheim! Se her! Utrolig artig, og utrolig stort, og utrolig stolt å få være med på. Jeg tror dette er det største i norsk idrettshistorie. Låten vi skal danse til, det var låten til VM. Da er dansegulvet klart for Roar Strand og Nadia Hamitskaya og deres samba. Som havnet på magen på dansegulvet. Og Christian, var dette her en samba som kunne slå Brasil, synes du? Absolutt. Altså, du har lagt lista veldig høyt for deg selv, for du har gjort det veldig bra i de tre foregående programmene. Jeg synes du er egentlig der du har vært hele tiden, det man kan forvente, nesten hvertfall. Men det jeg synes er bra er at idrettsfolk pleier å gjøre det ganske bra sånn teknisk, fordi de er villige til å stå på i denne konkurransen her. Men det mange idrettsfolk ikke klarer, det er at de oser ikke av noe. Men deg oser punga. Dette er bra. Det oser punga, Roar Gyda. Ja, det skal ikke jeg uttale meg noen ting om. Det skal ikke jeg uttale meg om. Men, nei, men samba er jo... Det er karneval, det er Brasil, det er gøy, det er lek, det er moro. Men det som kanskje ikke alle vet er at teknikken i samba er dødsvanskelig. Og innimellom så har du noen sinnssykt bra hoftebevegelser. I noen volter, i noen... Og så innimellom så har du noe som blir litt stivt. Men alt i alt så... Your hips don't lie. Så bra! Wow! Sånn. Jo, forrige uke så sa jeg at jo flinkere du er, jo høyere legger vi lista. Å Gud av meg som du traff lista i dag. Det var kjempebra. Du er fantastisk flink til å løfte partneren din. Du har en støtte. Kjempebra. Det er vanskelig å drive med løft. Et par ting det er at du er litt stiv i hoftene, og så griper du etter partneren din noen ganger, i stedet for at det bare sklir og du holder henne. Men ellers så synes jeg at dette her var veldig bra. Vi får si som Christian, det oser pung av Roar Strand. En stor applaus til Nadia og Roar! Det oser pung og hoftene som ikke lyver. Hva tenker du om sånne tilbakemeldinger? Ingen kommentar. Men du, hele Norge gikk jo bananas etter seieren mot Brasil. Hvordan var det å være midt oppi alt dette her? Nei, det var en drøm.
som jeg sa i webben her, og hvem har startet den kampen der, og at vi vinner mot Brasil i et VM, det større kan ikke få det, tror jeg. Ja, for du startet kampen, sier du, men du ble byttet ut, stillingen var 0-0. Hvordan var det å sitte og se på kampen fra sidelinja? Det var blandet følelser. Jeg satte inn Erik Mykland for å få litt mer kreativitet på midtbanen. Men når vi nådde om en blest, så var det bare ren pur glede. Seieren mot Brasil ga 3 poeng. Vi får håpe det blir litt mer poeng hos dommeren i dag. Mine damer og herrer, på en skala fra 1 til 10, her er dommernes poeng. Christian Ødegård. 8. Trine Delikleve. 7. Tony Ferraz. 8. Gyda Blokk Thorsen. 8. Han har allerede vunnet over Brasil. Nå vinnende skal vi danse, men da trenger Roar og Nadia din stemme. Send tallet 12 til 26 400, eller ring nummeret på skjermen.